Hva om det var mulig å dykke så dypt inn I sitt eget sinn at man aldri kom seg til overflaten igjen? Vil man da si at man I koma, eller det en form for meditativ transetilværelse? Når man kommer seg tilbake, vil man være seg selv igjen, eller har man mistet alt av det man en gang trodde var en identitet? Kanskje det bedre man ikke vet hvem man en gang var, hvis du våkner igjen, fordi resterende minnene om den du en gang var vil bli alt du vil prøve å være på nytt. Det dette som da blir en identitetskrise, eller det realiseringen av at du alltid vil være deg selv? Men selv om du realiserer det, så realiteten at du blir mer deg selv til mindre du tenker på at du deg. Uansett hvordan du velger å se på det. Thank you.